Kjære studenter, velkommen til Bodø. Dere er blant de eksklusive som har kommet gjennom Nordløyet. Lykke til! Distriktet for å lindre all din smerte. Smerte, smerte skal forsvinne, og all sykdom du forhindrer. Som leger i distriktet har vi gode peng i sikte. Du skal nå få være med på vår ukentlige rutine. Signere alle kurvene, ordinere insuline. Skrupa inn på feltet, kniven ut av beltet. Kjenn på adrenalinet. Alle mann til pumpene. Undersøker stumpene. Tar over for kirurgen og får skjært ut alle klumpene. Patologen konstaterer: vi skal en kreftkurere! Hva er det som skjer? Auskultere, perkultere, dette er et legeliv! Fan, må jeg konferere! Eksplorere, inspisere, over legen er på glid! For en dag, for en vakt det skal bli, har et hjerneslag i steigen med voldsom afasi. Stansalarmen går, jeg ruller ut med ambulanse. Stesolid, ketamin, jeg sender dem i transe. Legen er dum og deilig, juba, du er faen så beleilig. Baby, vi kan snakke livssyn og mening, men i kveld er det jeg som har peiling. Har du ondt? Jeg gir morfin. Kom til DPS, så kan vi grin. Som ny turnus i kommunen, kjem jeg med mitt legeskrim. Kjører vaktbil uten bremse, du ser meg når jeg skønser. Au, hva er det du gjør? Reponere, suturere, har jo lært oss empati. Ja, jeg jobber døgnet rundt. Vurdere, injisere, se på alt vi har å gi. Kan, vi fikser kommunalt. I distriktet så har vi ikke plass til hierarki. Oi, hun har et sted mi. I Bodø, de tar det. Jeg hører det er lenge siden du har hatt naturfag. Har dere hørt om Donders? You shall all pass. Jeg vet når du sitter på lesesalen og innser, faen er det jævlig nå. Men verre skal det bli. 100 timer ut av søvndeprivert med null fritid. Det er da når vi husker at vi er en ny generasjon, laget for livet. Vi skal ta over, revolusjonere, og dette blir rent.